hjem på søndag, nesten en uke siden fra USA, og jeg har vært borte siden nyttårsaften, så tilbake I Norge igjen, litt sliten etter lang sesong, men det moro å komme opp hit da, og se hele Norges snowboard-bataljoner, som bare koser seg I Kvitfjell, og hvem visste at det var park I Kvitfjell? Jeg trodde det var alpinanlegg. Og nå det jo sikkert en av de råeste parkene I Norge, så det veldig moro her nå. Hva du synes om team battle I helga da? Team battle? Det var jo min første team battle her I fjor, og ikke her, men I Vareskolen. Og det bare moro, det bare kos, lek og moro, og så det noen funne premier. Og det liksom bare det å samles en hel gjeng da, kjøre I grupper og... Ja, dele fjellet, bare det som snowboarding handler om. Det litt mer som å kjøre sånn som man kjører til vanlig da. Vi kjører ofte I line da, for å slippe å stå I kø. Vi kjører rundt I kø, og så kjører vi I line en hel rekke. Så det blir på en måte litt lignende. Det bare, jeg føler ikke at vi var I konkurranse. Vi bare kjørte I en annen dag I bakken og lekte oss. Kanskje var den ivrigste under challenge. Session-teamet var og Hemstad-teamet, alle teamene de kjørte helt rett. Men de kjørte rundt I soler da, og gjorde Dobbelt corks til Scorp og naken Hardway 2 set, det gærne. Etter du tok selv I OL I fjor, har du opplevd hva som har skjedd? Etter OL I fjor så jo, ikke så mye annerledes, eller det litt annerledes med at jeg på en måte blitt mer kjent da, for allmennheten. Det flere folk som vil komme opp og ta bilder med meg, det flere folk som vet hvem jeg. Det litt mer interesse rundt det da, men... Og selvfølgelig nye muligheter som har åpnet seg, men ellers så det samme. Jeg kjører snowboard på samme måte og leker meg. Jeg med de samme vennene og akkurat samme stålet, så... Så det ikke så store forandringer, men det jo selvfølgelig litt som hører med når man gjør det bra I år. Hvor veien går vi der etter helgen og etter team battle? Jeg skal hjem til Oslo og sove et par dager. Og så NM og påskeferie. Og påskeferie høydepunktet I året, hvert år. Hvor skal du I påske, eller? Trysil. Trysil med en hel gjeng med kompiser, og bare være bajas rundt og leke oss.